De voksne koser seg med hopp og kombinert. Og barna, de kan leke i barneteltet. Der kan de få svare på sånne spørsmål-quiz og få premier. Og alle som svarer får premie. Så det er sånn, alle vinner. Og så er det også mulighet til å lage sin egen plakat. Så vi har pinner som man kan stifte plakater på. Vi har farvestifter. Så der kan de lage det de måtte ønske. Og så har vi også ansiktsmaling, som vi har på enden der. Og der kan du få malt flagg eller hva du måtte ønske for 20 kroner. Og en av barna som ønsket seg ansiktsmaling, det var Sebastian. Hvilket flagg skal du ha da? Norge. Sebastian fikk det norske flagget på venstre kinn. Men på det høyre kinnet lurte det seg inn et annet flagg. Hvorfor har du valgt å ha norske og det østerrikske flagget på kinnet? Fordi de hopper bra og